velkommen til en ny video av World of Warcraft. Jeg må bare beklage for at jeg ikke fikk lagt ut video av forrige tirsdag, fordi at jeg var syk, så det... Jeg hadde rett og slett ikke energi til å rekorde en video da, så nå får vi neste episode, episode 3. Så da er det bare å komme i gang. Vi plukker opp en ny quest. Vi er jo nettopp kommet til en ny øy igjen, fra den starteplassen var til ferdig med sist gang. Så nå er vi på en ny øy. Og så må vi ha ferdig questene her, før vi kan komme oss ut til den store verden som vi har i WoW da. Så jeg må bare samle de her. Og så må vi bare drepe en haj. Jeg hatet, jeg husker første gang jeg spillet Goblin. Jeg var livredd for at jeg hatet haj, og bare det å være i spill om å svømme haja, friket meg ut. Men det går bra nå. Jeg kan ikke bli vant med det kjente WoW, men sånn spill generelt hvor det er haja. Jeg hater haj. Haj er det verste jeg vet. Men jeg dreper jo ganske lett nå da, så... Det er ikke noe farlig. De er ikke farlige spillere, det er bare det. Haj generelt er ekkelt. Jeg synes de er så skummel. Jeg ser et par hajfilmer som Leo, og jeg kommer ikke til å gjøre det igjen. Jeg ser bare å stresse hver gang hvis det er en film som haj å gjøre. Takler det ikke. I don't like it. Vi ser, vi har vel møstet den bien vår nå, så vi kan ta bort den. For nå må vi sprenge til fots overalt, for det at, ja, vi har ikke bi lenger. Jeg vet ikke hvor lenge jeg skal ha denne episoden her. Det blir sikkert 10-15 minutter, vi får se. Så jeg kommer ikke få gjort også. Jeg tror vi er på level 12 eller noe sånt. Mulig det er høyere nå på grunn av det levelinger jeg er på, men... Uten gear tror jeg spiller til level 12 for å komme av øyet, så vi får se hvordan level det med ekstra XP-en jeg får av gearet. Få se. Hit the road. Vi skal ha bomb-throwing monkeys fed. Ok, vi skal mate ape. Og så skal vi drepe noen ting. Vi skal drepe de der. Og så skal vi samle de crates-ene der. Da har vi en. Fikk jeg ikke den. Har ikke jeg autolud på? Nei, tydeligvis ikke. Ups. Hvis det er den vi skal mate. Så der, ja. Mate apekatten. Hvis jeg mate den. Drepe den. Drepe den. Samle den. Det er plutselig en del på en gang her, så ser vi bare... Tar det litt som vi går nå. Litt dumt hvis jeg begynner å drepe apekatten her, for jeg tror faktisk det går an. Vi skal ikke prøve å drepe dem. Der. Og der. Skal den dø. Skal vi ha creten. You die. I need to target something first. Skal vi se. Stopp, apekatt. Ikke løp vi fra meg. Skal vi se. Det er så irriterende som du springer, for jeg får liksom ikke trøkt på dem, for de bare springer unna musa mi. Jævla annoying. Jeg har også tenkt å få laget... Vi har jo besøk nå av han, Alexander, så jeg tenker jeg skal se om jeg fikk lage noen videoer med han også. For å få se hva vi gjør. Det er ikke sikkert vi gjør det, men vi får se. Vi har drept alle de vi trenger, og de som vi trenger bare å mate to apekatter til. På en. Og der var to. Så står den i veien, så da dreper vi den. Supert. Supert. Jeg liker musikken de har i WoW. Det er mulig at den blir jævlig høy nå. Unnskyld for det. Beklager. Jeg skal ta og skru ned lyden på den i tilfelle. Lyden skal ikke være så veldig høy nå, for greia er at jeg tror mikrofonen er skrudd ned også, for jeg må booste lyd og sånn etterpå. Vi får se hvordan lyden er i forhold til lyden. Altså lyden av spillet i forhold til meg. Så må jeg bare beklage på forhånd hvis det blir helt for jævlig. Jeg har ikke rekordet på flere uker, så jeg vet ikke hvordan ting på den dataen her er akkurat nå.
Vi får se. Så dette blir egentlig en liten testvideo utifra at jeg måtte ha satt opp ting på nytt. Så vi får se hvor det går. Jeg gleder meg til jeg kan begynne å ri på panteren min, for det tar så jævla lang tid å gå. Hvis jeg leverer der. Complete. Så får vi to nye quester. Da skal vi inn i hulet her og gjøre stuff. Vi skal capture ting, og Kaya might or mining success. Ok. Vi skal få trykk på et eller annet her. Det er vel den. Nå er det jo apa som angriper meg. Sorry, apa, du måtte dø. Må jeg gjøre det igjen? Ok. Vi skulle ta et bilde. Ok. Der er også en sånn, så vi tar det på tur ut igjen, tror jeg. Eller er det her? Er det den? Må jeg bort til den her da, kanskje? Sånn, ja. Hvorfor glittrer den tingen der? Hva er grunnen til at den glittrer? Jeg kan ikke mine. Hvorfor glittrer de når jeg ikke kan mine de? Teit. Jeg skulle ikke være her nede. Jeg skulle opp der. Bare å spreng og spreng og spreng og spreng. Så da har vi en til sånn. Sånn kameragreier, så jeg regner med vi skal til din del. Jeg regner med vi skal til den også. Fikk jeg... Åh, gå bort da, apekat! Gå bort! Skjøsj! Skjøsj med deg. Jeg skal ta bilder av de tingene på veggene her. Jeg bare dreper alle apekatten på veien, det er jo bare i veien. Åh, men gå bort da! Får vi bilder av den siste. Supert. Så har vi en ny quest her. Vi ser. Take the field journal to Sassy Hardrange at Cypriot Shore on the Lost. Ok. Ok. Men hvor er den siste tingen vi skal gjøre? Ore mining success. Åh, kanskje jeg skulle følge et. Åh! Men jeg tror jeg må starte den på nytt. Jeg vet ikke hvordan han ble av han jævel. Han miner han. Skal vi se. I need another miner. Ok, så jeg må følge etter han der rundt hele, så jeg må gå inn rundt hele hula på nytt igjen. Snakk om å kaste bort tid. Kom igjen. Gå. Jeg tror bare jeg skal følge etter den her inne, så jeg kommer til å spole forbi det her, så jeg slipper å se på at jeg går rundt i den hula igjen. Da er jeg endelig ute av den tunnelen her igjen, så da er jeg klar til å kunne levere inn alle de questene. Så vi kan get the move on på det styret her. Supert. Så vi bare spreng tilbake til stranda og leverer de. Jeg vet ikke om, jeg tror begge skal leveres der. Yes, begge skal leveres inn der borte. Bare løp, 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 løp. Spreng fort, spreng litt fort der. Det tar så lang tid. Hopp. Skal vi levere begge to inn til henne, tror jeg. Ja da. Complete quest. Continue. Complete quest. Accept. Ny quest. Vi skal gå til dit. Jeg blir til å speede opp den gåingen også. Så vi kan liksom, altså det at jeg gjør questene havner på video, liksom noe spennende skjer, fordi at en gåing er jo ekstremt kjedelig.
Level 8, whoop whoop. Så er jeg nesten fremme i tillegg da, så... Supert, supert, supert. Bare få sprunget bort over her og levert. Levelingen går ekstremt fort da i starten. Problemet er at her er jeg nødt til å gjøre alle questene for å komme av øya. Det er ikke sånn på alle karakterene i WoW. Det er liksom noen spesifikke som må gjennom en sånn storyline for at du skal komme deg ut i verden. Så jeg har jo selvfølgelig valgt en hvor jeg er nødt til å følge alle questene for å komme bort til seg. Men sånn er det. Så jeg er complete. Og så får jeg en ny. Og jeg skal bare drepe. Mange av disse er noe... Er det noe rask måte å gjøre det på? Jeg skal drepe 100. Ok, den der. Den må jo være lur å bruke. Hva den gjør? Åja. Se her, ja. Bare kutte igjen alle sammen. Kommer til å gå fort det der, da. Har jeg bare 8 til nå? Herregud. Nevermind, det kommer til å ta lang tid. 14, 15, 17. Q2. Q8. Herregud, jeg kommer til året i dag. Går det an å få noe mer sving i det her? Jeg har bare tatt av en plante. Nei, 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 nei. Vi skal ikke gjøre det. Ok. Så bare sprenger mellom de her og bare fortsetter med det her til noen hundre. I guess. Kill them plants. Ugress. Herregud, hvor lang tid det tar. Vi er halvveis da. Sekstito, sekstifem, sytti, sytti sju, åtti. Kom igjen. Du er snart ferdig. Kom igjen. 90. Nittifem, 96. 97, 98. 99. 100. Nice. Det tok unødvendig lang tid det der da. Kan jeg stoppe den? Stopp! Stopp! Kan jeg... Får jeg ikke stoppa? Takk. Huh. Kan vi springe videre? Hva er det som... Slutt å skyte meg, planta. La meg være. La meg være i fred. Hvor er han jeg skal levere til? Han kan stå ut på ho. Det er ho, ikke han. Ups. Åh, nå må vi gå langt igjen. Svors! Løp, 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 løp. Come on, come on, come on, come on. Åh, der var jeg fremme. Complete, except for en ny. Åh, vi skal drepe 10 assassins lyd. Vi må kanskje bruke de. Se her, vi skal drepe et eller annet. De. De skal vi drepe. Vi har på oss briller nå, så vi ser varmen deres, tror jeg. Så bare drepe 10 av de her. Questing er jo egentlig ekstremt enkelt. Det er ikke noe utfordrende, egentlig. Det er bare chill. Bare fordi at våpenet er så sterk, så det er tillegg at jeg aldri er fare for å dø. Jeg skal også begynne å gjøre dungeons og sånn, når jeg kommer til level 15. Da får jeg også levelet mye fortere enn hvis jeg ikke gjør det.
Så jeg kommer definitivt til å gjøre dungeons. Men jeg, ja, jeg kan ikke gjøre det før jeg er level 15, så da får den bare komme oss dit først. Run, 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 run. Kommer ta av oss de brillene nå, hvis jeg kunne få gjort det. Hvorfor får jeg ikke fjernet de? Accept. Ta den siste nå. Bare spreng bort dit for å avslutte videoen. Skal vi se, det langt. Det bare rett bort der. Så mens jeg driver og spreng her, så sier jeg ha det bra. Og så setter jeg veldig stor pris på det hvis dere liker å kommentere videoen. Og så setter jeg enda større pris på det hvis dere abonnerer. Og så snakkes vi neste gang. Ha det bra!